Vi kan mer enn vi vet, og vi vet mer enn vi er i stand til å forklare ved hjelp av ord. Dette er studenter ved den eneste høyskolen hvor arbeids- og undervisningsspråk er samisk. All utdanning er rettet mot det samiske samfunnets behov. Tradisjonell kunnskap knyttes opp mot fremtidens behov for høyt utdannede folk. Hej, jag heter Per-Josef Idivuoma och jag är från Idivuoma, svensk sida. Hej, jag heter Mai-Ragnhild Vatara och jag är från Kautokeino, Norge. Hello, my name is Peter Lukin. I'm from Russian Louisiana. Hello, my name is Aslak Palto and I'm from Lemmenjoki, Finland. Samisk høyskole tar inn studenter fra hele det samiske området, uavhengig av landegrensene. Samisk høgskole er en urfolksinstitusjon som bevarer og fremmer samisk språk, kultur og samfunnsliv. Muntlig tradisjon, en naturbasert verdensforståelse og tradisjonsbaserte skikker er forutsetninger for vår intellektuelle arv og vårt åndelige eksistensgrunnlag. Vitenskapelig og tradisjonsbasert kunnskap hånd i hånd, de beste for kommende generasjoner. Her har man unike kunnskaper i blant annet samisk språk og duetji, som er samisk husflid og kunsthåndverk. Her tilbys det blant annet lærerutdanning og journalistikk. Høyskolen utgjør sammen med Nordisk Samisk Institutt en vesentlig del av det samiske forskningsmiljøet. Denne forskningen er viktig for utvikling av det samiske samfunnet. Vi behøver samisk forskning fordi vi vil bruke alle de kilder til viten vi kan ha. Tradisjonell viten, minner og ikke minst språk. Og vi behøver selvfølgelig moderne forskningsmetoder. Vi ønsker å kombinere disse, i stedet for å ta bare noen ting fra utsiden. Fordi vi tror at all viten er et system, og derfor så må viten, det totale systemet av tenkning, tro og viten, være en naturlig enhet. Og slik ønsker vi å føye ny viten inn i det som vi har fra før, på en naturlig måte. En stor del av den samiske forskningen dreier seg om rettsspørsmål, kultur og språk. Samiske studier tilbys også ved en rekke andre undervisningsinstitusjoner i Norden.